Satan. Velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Nå er jeg på butikken, og det sjokkerer meg like mye hver gang hvor jævlig varmt det er her inne når man kommer utenfra og inn. Fy faen, må jo lufte hver gang, vet du. Men tenkte jeg kunne vise dere hva jeg har kjøpt. Jeg har planlagt to middager denne uka her. Jeg har planlagt en biffgryte med søt potet og quinoa, og en strimla svinekjøtt hverdagsgryte. Så jeg vet ikke hva jeg skal ha i dag, men det trengte man persille til. Ny Ami Favorit Salami. Creme fraiche. Philadelphia Light. En monster. Kattemat. Champignonger. En sånn Dion-sennep. Brød. Fiskegrateng. Strimla biff. Strimla svinekjøtt. To søtpoteter. En paprika. Pakkede tomater. Svarte bønner. Løk. Og ny tannkrem. Det var det. Da har jeg en persille. Det lukter så godt. Når dagen har kommet, jeg må kaste den her. Fordi det stinker, og det lukter så promp i hele leiligheten. Åh, jeg lurte å rydde litt. Den er jo gammel som fy. Åh, fy, de svarte revhøl. Her lukter det så jævlig. Den her har nok sett sine bedre dager. Den har jeg hatt i flere uker nå. Best før 4.8.21. Sånn. Ja, hvorfor filmer jeg det her? Nå lagde jeg meg en sånn liten sånn greie jeg fant på TikTok. Hvor de tar nudler, nå har jeg brukt kyllingnudler, og så da steker man i smør to skjeer med Philadelphia ost, sriracha, det krydret til nudlene og litt vann fra nudlene, og så heller du sausen oppi nudlene etterpå. Så jeg gleder meg til å smake. Det var veldig enkelt, og det så skikkelig godt ut. Jeg har en følelse på at den kan være litt sterk, men mye smak. Det var veldig godt. Jeg brukte Philadelphia Light, fordi jeg liker den best, bare. Litt sterk, men. Da har jeg vært på butikken og hentet en pakke som denne videoen her er i samarbeid med. Tights. Så den står her. Så jeg gleder meg så sykt til å teste nye treningstøy, og jeg har jo kjøpt treningstøy fra Tights før for egne penger, som jeg har vært veldig fornøyd med. Så dette er et drømmesamarbeid for meg, så følg med videre for rabatt og for å se treningstøya, og så må dere inn på Instagram-storyen min for å se en haul. Nå i hvert fall så tenkte jeg å ta ansiktsmaske, og litt sånn, for jeg føler at den knusktørre høsthuden her trenger pleie. Så jeg skal bruke min favoritt fuktighetsmaske fra denne I Am From Honey Mask. Den er bare fukt og ekstremt deilig. Bruker jeg en sånn her, som jeg også kjøpte fra Skin Secret, til å påføre maska med. Da bare påfører jeg den her, og den la jeg sitte på en halvtime eller noe, fordi det er bare fukt. Og den her er så fantastisk. Den la jeg bare sitte på i en sånn 20 minutter, halvtime. Jeg gleder meg så sjukt til ting som skjer fremover. Jeg bare føler at på nyåret så bare kommer det til å skje så sjukt mye kult. Altså både med Icon Beauty, andre spennende ting. Jeg føler bare at det året her så har jeg bare utviklet meg så mye mer enn det jeg har gjort de siste 3 årene, hvertfall. Og nå ringte Hanna meg. Og henne har jo fortalt meg en sjukt god nyhet som gjelder hun, og jeg bare sånn, å herregud, dette er vårt år. Jeg bare føler at det året her har vært helt for jævlig, men helt for bra på samme tid på en måte. Det er så mye gøy jeg har fått gjort. Og da tenker jeg, etter at jeg har tatt den her, skal jeg ta en sheetmask. Bare sånn, fordi jeg kan. Nå skal jeg egentlig bare, vi ses egentlig bare i morgen. Da skjer det trening, skal prøve å gå en tur. Altså bare i morgen skal jeg være produktiv. Jeg skal dusje, sminke meg, bare føle meg selv. Bare ha en skikkelig sånn bra dag, for i dag så har jeg bare sitte og vente på ting. Altså snakker om å vente på ting. Jeg har spilt Animal Crossing, ikke sant? Og til dere som spiller, jeg vet at når det er en ny sesong, altså sånn som nå er det sånn mushroom season, altså soppesesong. Og da er det eneste måten man får de nye DIYs'a, hvor man kan lage nye møbler og sånt, de kommer i ballonger. Så jeg har stått på stranda fra den siden hvor de ballongene har kommet i hele dag, og sjekket inn hvert 5. minutt, for da de ballongene spåner. De spåner i hvert fall hvert 5. minutt. Nå tenkte jeg at jeg skulle spille enda litt med Animal Crossing, bare sånn for at jeg har ikke en dritt å gjøre nå. Spiste jævlig god middag. Klokka er nå 9:30, så jeg tenker at jeg avslutter dagen med å bare spille litt Animal Crossing, ta ansiktsmaske, FaceTime med Hanna når hun ringer meg igjen, og så er vi bare klare for en ny dag i morgen. Fresh start! Close.
Jeg skal en tur og møte Sara og Victoria nå snart. Men først så vil jeg bare si at denne videoen her er jo samarbeid med Tights. Og de har så mye deilig treningstøy at det fy søren. Hvis dere er nysgjerrig på hva annet jeg plukket meg ut, utenom det jeg skal vise denne videoen her, så er det bare å gå inn på Instagramen min, så har jeg en haul der, og innlegg og hele pakka. Jeg ville bare si det at Tights selger også uteklær, og at dette er et av plaggene som jeg har på meg her. Så dette er da fra Outdoor and Essentials. Og de har også veldig mye forskjellige turklær og uteklær, så det er bare å gå inn og sjekke det. Nå er jeg i hvert fall på meg City Hike-kolleksjon, fordi jeg skal gå ned til Splay etterpå. Og jeg tenkte, den her er sykt digg. Og chili, det er jo et slags, det er ikke ull eller noe sånt, men det er bare sånn, det har under, sånn som tørker fort, og når man svetter så bare tørker det med en gang. Så når man er på ski, er man ute, dere skjønner. Så det ser sånn her ut. Så har den, det ser nesten ut som et ulundertøy, bare at det ikke er det. Så ja, den her skal jeg bare ha på meg når jeg chiller hjemme. Men det her kommer jeg til å elske å chille i kveld, altså når jeg kommer hjem. Jeg vet ikke, det er så fint at man kan bruke treningstøy på forskjellige måter da. Og så synes jeg den her bare komplementerte figuren min. Har sånne gummigreier her som sitter fast. Hei hei! Hei hei! Er det spøkejegeren, eller hva man sier for noe? Yes, sir! Yay! Nå sitter vi altså og jobber litt. Nei, da. Jobber. Vi leker influencer, du skjønner dere. Ja. Det er litt gøy, det er litt artig. Jeg har kjøpt Joni Juice. Ja, kjøpt oss. Hva rater du dagens jobblunch? 10 av 10. Det som er så digg, som kanskje ikke dere ser, er det at når man har fått AS, så kan man sette sånn på firmaet. Så klokka er nå 3:10. Jeg skal trene med Hanna etterpå, sånn rundt 4-tida, tror jeg. Og da skal jeg selvfølgelig trene i tights, så da får dere, eller ikke tights, det skal jeg også ha på meg, men tights uten noe klær. Skal bruke Levity X-Fit klærne og ha vektløftingsøkt. Prøver å finne et eller annet å gjøre. Jeg har egentlig ikke noe å redigere på eller noen ting i dag. Det er liksom bare småtteri. Kontorjobb. Ja. Som jeg liker å kalle det. Kontorjobb. Tenker jeg bare at vi snakkes når det skjer nå. Bye bye. Ha det. Da skal vi på trening. Ha på, det er veldig kaldt ute, derfor må jeg ha dobbelt lag. Men jeg har på denne her fleece wannabe save jakka under her, som er kjempedeilig å bruke sånn over når man skal trene hvis det er kaldt, eller sånn fleece. Den har jeg under her. Så har jeg på meg treningstøyet, og nå skal vi dra og ha en overkroppsøkt. I dag har vært en sånn syk dag, og jeg kan ikke si noe, beklager. Sånn for å bare være. Å fy, de rakkerne har kaldt ute. Så yes, nå skal vi bare på trening, og så får dere være med på det så klart. Og så snakkes vi bare. Så vi kanskje spiser taco etterpå. Kose vars. Så yeah! Så, i dag så skal jeg teste X-Fit fra Levity, som er deres første kolleksjon innen functional fitness. Og jeg vet at kolleksjonen er designet for høy intensitivitetstrening og tunge løft, og det passer jo meg veldig bra, siden det er det jeg trener. Everybody, there's a lot of back, yo.
benkpress-økt. Og jeg hadde på meg Levity X Fit treningstøyet. Føler meg sterk. Så nå skal vi spise taco. Først skal vi ta noen Instagram-bilder, og så skal vi spise taco. Og så... Uff, den uka her har bare gått i ett kjør, altså. Det er så mye greier som skjer denne uka her. Det er så mye jeg ikke kan fortelle dere. Og det er bare så mye hele tiden, så nå... Gleder meg til å bare få tatt de bildene, så jeg bare har det klart. Da, når man har gjort det, så roer ting seg litt, tenker jeg. Jeg digger forresten den freshe fargen her på den toppen. Den er så lilla. Elsker det. Hei. Nå sitter jeg her i City Hike Outdoor. En fitnessklærne, som jeg viste dere i går. Det var sykt deilig. Og bare chillig. Så i dag, altså i går så... Når jeg kom hjem så var jeg så jævlig sliten. Så jeg bare slokna helt. Jeg facetimet med Milda, og så slokna jeg i slutt. I dag så skal jeg på et møte. Igjen, det har vært mye møter. Så skal jeg kanskje trene i dag med Linus, kanskje. Men jeg skal ikke på det møtet før klokka 2, og nå er klokka 10, tror jeg. Ja, akkurat 10 når jeg filmer der. Så det jeg skal nå er å redigere på den her. Sminke meg. Spille noen Instagram stories på nytt fordi jeg sa noe feil. Tror du bare skal sminke meg med en gang, ja? Sånn, da har jeg fått sminka meg litt. Så jeg spilte inn en del av den storyen på nytt. Og så skal jeg begynne å redigere den videoen dere ser på. Den er deg. Du synes jeg må.